Dårlig planlegging. Det var ikke folk at dere på kaja i dag. Nei. Jo, frivillig. Frivillig, ja. Jeg kunne gått hvis han ville. Oi. Han var fornøyd. Ja. Han har ikke gledet seg i finstaten enda. Det var flaut å gå i uniform. Åja, oh, likte han ikke da. Heim rett etterpå. Hva farger det på deres uniformer? Det er blå. Blå? Er det fin, eller? Nei. Ja, det er jo sånn kopsuniformer. Jeg hadde ikke... Ja, men... De har sånn aspirant bare. Eller ikke vanlig uniform. His friend had all the uniform and was nice, but Kai was just one jacket. I don't know. I think he didn't have. Senta, senta que agora você vai levar a Kayla. Kayla, Kayla. Senta, Kayla. Agora, agora. Olha lá. Sou flink com os papos, Carol. Eu quero te Hun vil henne kjøre. Kjøre meg. Du kjører Kayla? For at han skal kjøre. Kjøre. Kan du kjøre meg? Og Kayla. Kayla, husk at vi må kjøre. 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 Para de lá da tua irmã, vou tirar uma foto suída, Kayla. Aqui, ó, Kayla. Oi? É. Isso, você tá cedo. Vivian.